ね。はい。もうないわね。ない。Du skal ikke inn. Rosie har løpetid, og nå begynner to stykker til. Det er masse løpetid her nå. Haha. Nå, du er nettopp kommet ut i hundegården. Skal du bare gå ned igjen? Gå ned. Gå ned. Vinny, gå ned. Kom nå. Vinny, kom. Gå ned igjen. Får ikke komme inn porten. Nei. Skal bare være ute nå. Du, Vinny. Og der kommer Timon. Ja, nå har alle guttene ute i hundegården. Hei. Hei, men dere er noe bra fin. Ja, vi kommer virkelig om vår anledning å filme guttene sine. Ja, vet du, du er så flink å prate. Du er så flink å prate. Staute guttene. Ja, det er staute guttene. Ja. Vi kommer til 2. juni 2016. Oi, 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 oi